Trolldalen Ervod er en eventyrlig verden med familier, vennskap, lystige troll og trollhelten Trym. Hei Trym, hva skjer da? Jeg tok med tullingene. Hun snakker noe om deg og hei. Men et av trollene er lite fornøyd. Jeg er en evige toer, alt på grunn av han. Hei, far! Det er urettferdig! Grimer? Virker som det sterkeste og besteste trøllet vinner i dag. Tre dager og tre netter som lagnaden vil bli fullbyrda etter. Finn nå draugen i høy og hast, og sett så den halen på kongen fast! Han sier ikke stort. Vi må finne kong Groms hale og festen på tre døgn, ellers er han sten for alltid. Hun der, hun har skjønt det. Du er glupe, Vesla. Fortig! Kunne bantes på at du sa at vi skulle slåss med draugen. Du skjønner etter når det er slutt, du din jypling. Jobba! Troll, kongens hale. På kino fra 25. desember.